I bortimot 4 år så er det da 9 dager igjen til Brexit. Neste fredag klokken 11 om kvelden brittisk tid så kommer ikke Big Ben til å ringe. På tross det er under opppussing, og Boris Johnson lanserte her for et drøy uke siden kampanjen Bung a Bob for a Big Ben Bong. Crowdfunding for å få klokken opp og gå. Men det visste seg at det var i strid med noen konstitusjonelle regler å samle penger fra private til å gjøre noe offentlig, så det gikk ikke. Feiring blir det uansett. Egentlig så forlater jo da først EU i desember, 31. desember, det er overgangstiden frem til da, hvor intet forandres. Så egentlig så er det med symbolsk det som skjer neste fredag, og før den tid skal de ha fremforhandlet en ny omfattende handelsavtale med EU, sier Boris Johnson. Det svarer EUs forhandlere at det er teknisk umulig. Man har aldri klart å fremforhandle en sånn avtale på så kort tid før. En tid er at de først kommer i gang i begynnelsen av mars, sier de. Og sist de hadde en omfattende handelsavtale, så tok det 3,5 måneder å få ratifisert den i alle medlemslandene. Så en handelsavtale som normalt tar en 5, 6, 7 år å fremforhandle, skal de gjøre på 6 måneder. Så det skal bli interessant. Så er spørsmålene, det er det vi ønsker å prøve å få svar her i dag. Bruk som vanlig format, vi får noe å si noen si litt først, og så får vi ta det deretter, og så slippe til salen etter hvert. For det er jo en del spørsmål som ligger her. For det første, hva slags avtale er det når man har regnet med at de får? Kommer det til å være en dyp avtale, en grunn avtale, en omfattende? Kommer hvor mye av EUs regelverk ønsker vi å følge? Så er det spørsmålet om hvordan det vil slå ut. Det ligger en veldig høy stabel med økonomiske prognoser for hvordan dette vil gå utover britisk økonomi og EUs økonomi, som spenner litt, men de fleste har vært ganske pessimistiske. På den andre siden, i går kom det en prognose fra Internasjonale Pengefondet, IMF, som sier at den økonomiske veksten i Storbritannia til neste år og året etter der kommer til å være høyere enn i eurozonen. Så det kan jo tenkes at de pessimistiske spådommene for så vidt er riktige, at de ligger lavere enn hvis de hadde vært medlem, men likevel høyere enn EU. Så spørsmålet hvordan det slår ut. Så var spørsmålet også her om hvordan det kommer til å påvirke de andre partene. Hvordan kommer EU til å bli? Kommer de til å nå sette fart på sitt integrasjonsprosjekt, hvor den store bremseklossen i arbeidet er borte? Og hva med Norge? Vi strir med EØS-avtalen. På den ene siden ligger ikke deler av fagbevegelsen, på den andre siden kom NAV-historien, som jo viste at dette er komplisert på mange måter. Og hvis britene får en mye bedre av, eller får en veldig god avtale, tjener dem greit, vil det da være fristende for Norge å hoppe av og gå inn i en slik avtale? Det blir jo ny dynamikk nå, ikke sant? Neste år så kan vi få en regjering hvor 2 av 3, kanskje, av støttepartiene for en slik regjering egentlig ønsker vi skal forlate EØS-samarbeidet. Pluss da Fremskrittspartiet, som har hoppet av, som jo kanskje beveger seg nærmere sine søsken i andre land og blir mer EU-kritiske. Kommer til å få utfordringer med fisk, både mellom Storbritannia og EU, om kvoter, og kanskje mellom Storbritannia og Norge. Og det som jo er helt sikkert er at vi får et nytt utenforland, stort utenforland i Europa, som da blir, som Norge er i dag, en slags lobbynasjon, men med veldig mye større ressurser til å påvirke EU-systemet. Det blir stort sett trangere på gangen i Brussel enn det var. Så, her er det mye å spå, så vi slipper løs dere til folk har sånn 50 minutter hver, jeg vet ikke. Du begynner med den faglige ekspertisen. Du kaster dette på meg, du skal alle få på 3 minutter som en start. Det er veldig, veldig fint å få være med på dette arrangementet som har fått en forbløffende god timing, vil jeg si. Det ligger velsignelse i forkledning, det med å la en tanke eller et arrangement hvile litt før man trår til, og så ender man med den mest tenkelige timing, for det er faktisk det nå. Ikke minst fordi mange har fulgt nok så intenst med på
brexit-debatten og prosessen gjennom et veldig begivenhetsrikt 2019, og så endte det med et slags klimaks og en avklaring til tilsynelatende 12. desember i fjor med valget som ga et så solidt flertall på Boris Johnson og de konservative at alt nå syntes klart. I praksis så er det veldig lite som er klart. Det man vet, eller det alle vet, er at brexit trer i kraft, men hva som skjuler seg bak sjablongen brexit er fortsatt høyst uklart. Og det vil vi vite betydelig mer om ved dette årets slutt. Skjønt hvor mye vi egentlig vil vite da, kan man også spørre seg om det vil komme i praksis enda flere utsettelser før utmeldingen trer i kraft. Det gjenstår å se. Det skal i alle fall bli et forferdelig spektakel av et forhandlingsår, det vi nå har gått inn. Dersom det skal ende med en handelsavtale og en klarhet ved å vri på bryter når vi når nyttår. Der har de bevisbyrden på sin side. I dag så skal vi skal jo kaste blikk på prosessen fra London, fra byen vi beskuer bak oss. Og jeg tenkte litt på det, hvis man skal se noe fra London, så er det mange perspektiver man kan ta. Man kan lande i Westminster-palasset og se det fra den politiske eliten ståsted. Men er det noe brexit som fenomen har lært oss, så er det jo at det er jo ikke først og fremst den politiske eliten dette handler om. Det er jo en røst fra folketype på mange måter som har igangsatt det vi har fulgt med på de siste 3,5 årene. Det er folket som talte 23. juni 2016. Og hvem er så folket i London? Vel, vi kan jakte på den lille mannen på den londonske grasrot, og jeg tror man kan jakte med stor forvirring blant ugras og markblomster i Londons parker, og fortsatt finne det vanskelig å spore en grasrot, en entydig grasrot i noen form. Den vanlige mann og kvinne i London kan være en taxisjåfør fra Ecuador, eller en polsk vindusvasker, eller en fattig trebarnsmor på en av forstedene østover mot Themsens elvemunning. Det kan være så mangt, og London i seg selv innehar så mange av de spenningene som brexit har handlet om, mellom liten og stor, gamle og ung, høyt utdannet, lavt utdannet, og så videre. Det er et mangfold sosialt, og det er et mangfold som lar seg gjenkjenne i den fundamentale splittelsen om brexit. Er dette noe man ønsker seg, eller noe man definitivt ikke ønsker seg? Hvis vi ser på kartet for hvordan stemmene fordelte seg ved folkeavstemningen 2016, så er London definert som en smultring. Londons bykjerne, og ganske langt ut mot ytre by faktisk, er dominert av Remain, altså med et klart flertall for fortsatt EU-medlemskap, mens forstadene, både the leafy suburbs sør og vest for byen, som handler om en litt sånn konservativ EU-skepsis, og forstedene øst for byen, som handler om en sosialt miserabel EU-skepsis, har landet på nei-siden, altså på leafsiden. Så byen er ja til EU, omlandet er nei til EU. Og så handler det litt om hvor man trekker grensene for London by. Dere er også kjent med at flertallet i London som sådan var klart på Remain-siden overall, så var det 60-40 i favør av Remain. Og det vitner om en by som er i fundamental utakt med sitt omland. På mange vis så er London et så annet sted politisk enn det England er, at det i seg selv er et veldig stort politisk problem i de årene vi går inn i. Det var veldig synlig i EU-avstemningen, hvor flertallet i England var landet i alle fall på liv, altså på nei til EU, mens London, i likhet med andre større byer, spesielt universitetsbyer, var klart på ja-siden. Det ga seg også utslag i seneste parlamentsvalg. Hva var oppslutningen om Labour i London by 12. desember? Er det noen som vil våge et forsøk? På landsbasis snakker vi altså om 32% i London, 48%. 48% om Jeremy Corbyns, noen vil si,
hodeløse forsøk på å bringe Labour til makten, ga likevel støtte fra nesten en av to londonere, milevis foran de konservative og øvrige partier. Hvilket betyr at London, hvis man samler tallene, er en Remain-by. London er en Labour-by, et godt stykke på vei. Og begge deler er fullstendig i utakt med tidsånden og med den retningen som Storbritannia vil ta de nærmeste årene. Og det vil gi spenninger. Og det, hvis man foruten økonomiske prediksjoner også er opptatt av de sosiale prediksjonene og utsiktene til, hva man også kaller det, forsoning eller samhørighet, eller det å finne ut av ting sammen, så har London en ganske særlig utfordring, fordi bitterheten overfor brexit-kampanjen er stor på mange nivåer i samfunnet. Mange har en veldig sterk oppfatning av at byens internasjonale identitet er dypt truet av brexit-kampanjen, som de anser som et framfor alt engelsk nasjonalt orientert, for ikke å si nasjonalistisk orientert prosjekt, og at hele den fleridentitets blandede tilhørigheter, åpen by, mulighetenes by, hele de stikkordene som knytter seg til London, og som gjør, for mange gjør London til en utrolig attraktiv by. Oppfatningen hos mange londonere er at hele den forståelsen av London er under press, og de anser seg selv i en sånn forsvarsposisjon at de vil ønske seg en utstrakt hånd. I hvilken grad de får utstrakt hånd fra Boris Johnson, kan man spørre seg. Johnson er en mystisk figur på mange måter, fordi hans politiske prosjekt aldri har vært spesielt synlig for andre enn hans eget speil på valgværelset, tror jeg. Det er en politiker med en forståelse av sitt oppdrag som selvbildebygging omkring varierte politiske prosjekter, kan man kanskje si. Han er glad i å åpne broer, han er glad i å sykle, og så er han glad i å fange folkeviljen på ymse mystiske vis. Som borgermester i London, gjennom 8 år, så var han en talsmann for en åpen by, en by i vekst. Han var også finanssektorens vennlige håndklager i positiv forstand. Han bidro til en fredelig, samlende profil for byen, og han bidro til meget gode år for London by, og var en veldig populær borgermester. Der han står i dag politisk, så er han et veldig annet sted. Og det handler noe om brexit isolert, men det handler også om et prosjekt han nå har bygget for det konservative partiet, som har dreid i en form for i retningen engelsk patriotisme, som framfor alt skal gavne den grasrota utenfor byene som har ropt høyest om brexit. Det handler om å gjenoppbygge partiet og partiets stolthet nord i England spesielt, og i det postindustrielle England, og gjenvinne en slags arbeiderklassidentitet som er veldig fjernt fra der han befant seg politisk mens han var borgermester i London fra 2008 til 2016. Så paradoksalt nok, for en mann med lang fartstid i London, altså Boris Johnson, så er han nå anfører for et prosjekt som er i gang med å stille London opp som et slags, som ikke fiendebilde, så i alle fall en skarp motsetning til den politikk han selv ønsker å representere, og de folka han selv ønsker å representere. Og hvordan det vil arte seg, hva slags sosiale spenninger som vil åpne seg, og hvilken grad man finner forsoning, det er noe av det som vil bli aller mest interessant å følge, tenker jeg, i de årene vi står foran. Og det, alt dette foregår i det mørke av små og store interaksjoner bak de store økonomiske prognosene, bak vekst og fall i arbeidsplasser, nye handelsbånd som smis sammen, så er det et spørsmål om sosial samhørighet som virkelig ligger over Storbritannia. Tusen takk. Takk. Fortsett vi, Espen. Ja, tusen takk, og jeg vil si tusen takk for at jeg ble invitert hit. Det er et veldig spennende tema på et veldig spennende tidspunkt. Vi har et bakgrunn. Ja. Vi har et bakgrunnsbilde her med Westminster og London Eye, og jeg tenkte man kunne liksom ta London Eye som utgangspunkt for altså, London sett fra London Eye, fordi da går det altså rundt og rundt og opp og ned.
Og det du jo gjerne gjør når du sitter i en sånn gondol, jeg vet ikke mange som har tatt den, men dere har sikkert tatt noen andre, så du på tur rundt, men så skal du jo av en gang, og da håper du at den stopper sånn at du liksom relativt nær utgangen og ikke ramler ned. Og da hadde nok Cameron sett at liksom en hyggelig, rolig tur rundt, og så ville man lande der man var. Og så var det da i mistet maskinmannen kontroll, og så har det surret rundt og stoppet mange ganger, men ikke slik man kunne gå av. Så det liksom litt der vi nå. Nå skal man altså på en måte av på en endestasjon, men så skal man ha en ny runde til. Fordi det egentlig nå man egentlig, nå har man, det som skjer på neste fredag, jo at man forlater EU og EØS. Men går inn i en overgangsfase hvor mange ting likevel likt. Og så skal man forhandle hvordan det egentlig blir. Og man har noen grunnleggende parametre for det, men man har ikke svaret på det. Så som du sier, det blir litt av en karuselltur det året som kommer der. Så det litt, en litt inngang på dette er å tenke at det går veldig fort rundt i London Eye, og ingen vet helt hvor den stopper, og hvilken stasjon man på da. Så jeg veldig enig i dette med samhørighet og samfunnskontrakten. Fordi når du beskriver Bojos reise fra en vellykket medlem av eliten i en kosmopolitisk storby til å bli talsmann for patriotisme og utkant og anti-elite, så minner du om en annen leder som også kom til makten i 2016, nemlig Donald Trump, som har hatt litt den samme reisen. Og det som er felles for USA og Storbritannia, det mange forskjeller, men en ting som felles, at det de to landene i Vesten hvor ulikhetsveksten har vært sterkest. Sant? Hvor du i begge tilfeller har hatt betydelig økonomisk vekst. Veldig mange mennesker og mange miljøer, og særlig store byer, har lyktes i konkurransen i det åpne globale markedet, men mange har falt av på veien, og det har også undergravet liksom, kjernen i samfunnskontrakten, så by og land er ikke lenger hand i hand. Og det da slik at mange av de som ikke i byen, altså ikke i London, og ikke på en eller annen måte har enten tilhørt finanseliten, eller en mer eller mindre vellykket innvandrer som har blitt brite og trives med det kosmopolitiske, så ikke det. Men du sitter på puben i Nord-Irland og er sur fordi kullgruven stengt, og han som jobber i butikken ved siden polakk, så vil du på en måte tilbake til noe du var. Altså take back control er en brittisk utgave av Make America Great Again, vi ser bakover, og vi lover altså noe som var. Og da har du fått en veldig underlig allianse mellom snobbete aristokrati og drømmen om Empire Lost, og liksom det motsatte enden av skalaen. En gang i tiden så brydde myndighetene seg om meg, nå har de glemt meg, nå tenker de bare på alle andre, og alle andre er stort sett alle som ikke er hvite middelalderne menn, altså damer, innvandrere, homser, utdannede, altså alle som er annerledes enn sånn som jeg er. Jeg vil gjerne at landet styrer seg sånn som jeg ser ut igjen, og da alt var mye bedre før. Det er på en måte litt av det sosiale underlaget, og det er litt forlengelsen av det du sier. Det er ganske alvorlig, og det er et varsel som alle bør ta på alvor. Hvis man tillater samfunnskontrakten å bli revet i stykker, så får du den type utslag. Det en slags prediksjonskraft i det, og det bør man, altså man kan se med angst bort på hva som skjer i Storbritannia, men det er ikke så langt unna at det skjer også i andre land i Europa. Så er det jo så litt til EU i verden, EU i Europa. Så alle land vest for Hviterussland kan du egentlig frem til nå dele i fire hovedkategorier. Alle har et nært forhold til EU, og alle er på en måte inne i den EU-sentrerte økonomiske systemet. Den første kategorien er EU-medlemmer. De kan du for så vidt igjen dele i de som er euro og de som er ikke euro, men det er i hvert fall kategorien er EU-medlemmer. Så har du rett under det, med nesten det samme, så har du EØS-land, altså Norge, Island og Liechtenstein, som er med i det indre markedet fullt ut, som er med i Schengen, som er med i Dublin-avtalen, som er med i masse sikkerhetspolitisk og innenrikspolitisk, altså politisikkerhetsmessig samarbeid, massive avtaler i verden. De mest omfattende avtaler vi og Island og Liechtenstein har med noen organisasjon, selvfølgelig de vi har med EU. Så har du et kategori til med en exhibit, nemlig Schweiz, som også er med i det indre marked, men gjennom et sett av bilaterale avtaler, men som i praksis også er sugt inn i det samme økonomiske systemet. Og så har du de som har lyst til å bli med i EU, altså søkerlandene. Det er egentlig det du har. Og hvis du utvider sirkelen litt, så får du også Tyrkia, som da har valgt å ha en tollunion, men ikke være det indre markedet. Det på en måte menyen av muligheter for å være med i EU på fram til nå. Storbritannia nå har jo utfordret det.
Og noe av det smarteste EU gjorde var å gjøre Michel Barnier til forhandlingsmotpart, for han, som altså diplomat og politiker, veldig dyktig, behagelig, en, det jeg kaller en no-nonsense Frenchman, det ikke så mange av dem, men altså han en rolig, behersket diplomat som, som gikk inn I den jobben med å si dette kommer ikke til å bli bra, Brexit trist for oss og for dere, min jobb å gjøre det minst mulig ille. Det var som en fornuftig og klok tilnærming. Og så fortalte han britene at dere kan egentlig velge integrasjonsnivå. Man kan, dere kan få bli medlem, ombestemme dere. Dere kan finne en type, norsk type løsning. Dere kan, vi kan jo snakke om en eller annen variant av Schweiz. Ikke akkurat Schweiz, for det var ikke så veldig kult. Eller dere kan ha en frihandelsavtale à la Canada. Men, veldig viktig budskap, rettigheter og plikter må balanseres. Han sa da med ettertrykk, you cannot have Norway's rights with Canada's obligations. Så han sa så, enten har du Norway's rights with Norway's obligations, eller så har du Canada's rights with Canada's obligations. Det må være altså en trappetrinn. For oss som har holdt på med EØS I snart 60 år, og, og kjenner både ups and downs med den tilknytningen, så løper jo det veldig logisk. Altså du velger hvor mye med du vil være, og det har da konsekvenser på begge sider av ligningen. Men til min store, genuine overraskelse, etter mange møter, jeg jobber blant annet, jeg sitter I EFTA-EØS-delegasjonen fra Stortinget, har hatt mye med britene I denne fasen, det at de aksepterte ikke premisset. Nei, det ikke sånn for oss. Vi vil gjerne, vi vil altså velge menyen av rettigheter, og så vil vi velge menyen av plikter, hvorfor skal de henge sammen? Det går nok bra, og hvis disse liksom, eurokratene I Brussel sier at det ikke går bra, så drar vi til Paris og, og Berlin og og Roma og sånn, og så overbeviste de andre store landene om at det går bra. Og guess what? Det gikk jeg. Altså, klar melding? Nei, snakk med Barnier. Vi har andre ting å gjøre. Det han som... Berlin var litt innom å prøve, men ble satt på plass. Og til slutt så var altså beskjeden, dere må velge. Det har britene først I det aller siste begynt å oppdage. Det et kjempestort problem. Fordi vi, de har egentlig ikke svaret. Da Brexit skjedde, som var sankthansaften 2016, så var vi mange av oss litt I sjokk, og så tenkte vi at men kloke hoder vil jo etter hvert finne ut av det, så om noen måneder så ser vi hvordan det går, og så gikk noen måneder, og det ble bare mer en rundtur med London Eye. Og tenkte jeg, I et år da, liksom, og sånn, og, men før eller siden vil vi vite hvor det værer. Men sannheten at det vi vet nå, etter altså endelig bekreftet med valget I desember, og en massiv flertall til Boris Johnson, som jo, om ikke annet, har ett positivt budskap, det at det brittiske folket, du kan ikke lenger si at de ikke visste hva de stemte for. Det mener man kunne si 2016. Men nå har de oppnått det. Så når de da stemmer på Boris Johnson, da får du det du ber om. Trist for store mindretall som ikke vil ha det, men sånn det. Så nå blir det Brexit, og det blir altså slik at Norge går fra å være mindre integrert I EU enn Storbritannia, til å være betydelig mer integrert. Det et problem for oss, fordi altså, vår største handelspartner og samarbeidspartner på omtrent alle felt, unntatt hardcore sikkerhetspolitikk, men alle andre felt, EU. Og det liksom 70-80% av vår vare- og tjenestehandel skjer med EU. Men innenfor EU det Storbritannia, altså hvis du deler på enkeltland. Så det liksom som en skilsmisse blant dine beste venner. Et vennepar, ikke sant? Det første du har lyst til å si at kan ikke det la være å skilles, hvis det var litt dårlig. Men det går jo ikke alltid. Så har norske myndigheter, og det med full støtte fra oss I opposisjonen, når norske myndigheter har forhandlet det man kan for å få til overgangsløsninger og bli en del av det. Men vårt problem jo på toppen av det problemet som Storbritannia og EU har, nemlig at vi kan ikke ordentlig komme I gang med å løse vårt langvarige forhold til Storbritannia før vi vet hva slags forhold de har til EU og derved EØS. Fordi vi har med rette og klokskap bestemt at vår første prioritet integriteten I EØS. Og rett under det kommer da et godt forhold til Storbritannia. Det et fornuftig og riktig valg fra norsk side. Så dette kommer til å prege også oss i mange år fremover og blir på ingen måte enkelt. Siste jeg ville si helt innledningsvis at Boris Johnson som jeg kjenner jo også en pragmatiker, og en mulig fordel, hvis det det, at fordi han nå har så massivt flertall, så kan han også gjøre hva han vil. Altså, det er lite constraints igjen, så på en måte også muligheten for en relativt nær løsning nå plutselig åpen, fordi hvis han leverer den med sin retorikk og sier at det var det take back control dreide seg om,
så vil han kanskje også få det gjennom. Så det, et mulig scenario at man også finner ut at det ikke mulig å ha et veldig distansert forhold til EU, så mye økonomien så integrert. Altså, London en finanshovedstad, ikke bare i Storbritannia, men i Europa og i verden gjennom Europa. Veldig mye av brittisk produksjon, for eksempel biler, skjer jo bare deles i Storbritannia med varer som lagt i andre land. Du har nødt til å finne løsninger på dette, og det blir da spennende å se hva som skjer. Og det aller siste hva skjer med United Kingdom, det forente kongeriket. Jeg vil ikke ta for gitt at det består om 5-10 år. Skottland hadde en folkeavstemning. Det var noe Cameron håndterte veldig bra, i motsetning til Brexit. Han lot skottene stemme, men forklarte dem, altså stikk i strid med for eksempel Madrid mot katalanerne, at vi jo glad i dere skotter. Altså, vi vil gjerne snakke med dere, vi vil gjerne ha dere med. Dere en del av familien, og fikk et knapt flertall for å bli. Men de skottene som for å bli, gjorde jo det under det premisset at de da også ble i EU. Nicola Sturgeon, som nylig var i Oslo, har et veldig sterkt argument i å si at det premisset så grunnleggende endret, at vi vil stemme på nytt. Hvis det skjer, så stemmer de for oppløsning, og det vanskelig etter den presidensen som ble skapt av Cameron å ignorere det, og da ser vi også at Storbritannia forlater EU, og Skottland og Nordirland forlater Storbritannia, og du har altså Lille Britannia med England og Wales, og kanskje noen også får rett i ideen om at en gang får du en forening mellom Skottland og London i det nye Skottland. Godt, Astrid. Startet litt av en annen sted. I fjor så var PricewaterhouseCoopers Superfamen en spådom, en prognose for hvordan verden kommer til å se ut i 2050. Ifølge denne konsulentselskapet så vil da verdens største økonomi være Kina. Nummer to vil være India. Nummer fire vil være Indonesia. Og USA vil være nummer tre. Europa, EU, vil utgjøre under 10% av verdens økonomi. Hvorfor har, man skal jo ikke tro på slike spådommer, men i alle fall, hvorfor kommer de til denne spådommen? Jo, på grunn av at EU ikke har levert på sitt grunnleggende premiss. Det premisset som EU har blitt solgt til velgere på overalt har vært at dette en god idé på grunn av en investering i økonomisk vekst og forutsigbarhet. Og vi har ventet oss til i Europa til en ganske sånn fortrøstningsfull, siden OPEC-krisen, en fortrøstningsfull vekst på rundt 3%, som har forløst mange sosiale spenninger og har tillatt at politikken skulle være omtrent slik den var. Problemet for EU har vært at denne veksten har forsvunnet på 2000-tallet. Siden inngangen til 2000-tallet så har veksten i EU ligget og vaket på en anemisk rundt 1%, mens Storbritannia i så måte vært en anomali. De har hatt ganske sunn økonomisk vekst. Dette bakgrunnen for at jeg tror at britene følte at de hadde tillit, selvtillit til å ta dette dramatiske valget. Det finnes ulike måter å se hva som har overbeviste ulike velgere på. Det kommer litt an på hvor du står, kommer litt an på hvor du sitter, og hvor du selv står i spørsmålet. Men blant den intellektuelle delen av Brexit-tilhengerne, og her står Boris Johnsons berømte skyggemester, Dominic Cummings, i en særstilling, så er det dette som er et sterke argument. Å være medlem av EU å være lenket til et lik, overregulert, et overregulert kompaniskap som er enten for stort eller for lite, som ikke passer noen, men fortsatt insisterer på en sånn one size fits all tanke. Og derfor så var det best for Storbritannia å bre sine vinger og komme seg ut av dette, og på den måten kunne ta del i den enorme veksten som man antar at vil finne sted, spesielt i Asia, i den kommende generasjonen. Brexit på mange måter en triumf for demokratiet. Det viser at vår styreform klarer å forholde seg til de aller, aller vanskeligste spørsmålene. Og dette er noe ting, dette her er et flammende argument til den autoritære kapitalismen som vokser frem i våre nærområder, og til dels også blant våre allierte i NATO-alliansen, at vi viser at demokratiet klarer å komme seg gjennom vanskelige spørsmål, hvis det det grappstøtte, hvis det det vanskelige. Jeg satt opp i natt og så på debatten i The House of Lords, og lærte meg om hva The Salisbury Convention er. Der denne Brexit-avtalen ble sendt til Overhuset, og Overhuset bestemte seg for å sette fotnoter til dette, og så tenkte jeg at ja, men dette blir jo et kjempeproblem. Men så viser det seg at britene i sin
riktig visyn, da jeg har en innforståelse av at House of Lords i tilfeller hvor man har en lov som er knyttet til valgløfter som er gjort eksplisitte i en valgkamp, så får de bare lov til å sette fotnoter en gang. Det gikk jo ble ting på nytt da tilbake til parlamentet, og tilbake til House of Lords, som må erkjenne at deres forsøk på å forme avtalen er ikke kom til å gå. Hva er spørsmålet nå? Ikke sant? Etter avstemningen så var det tre ulike scenarier vi kunne se for oss. Vi kunne se for oss et soft Brexit, der man skulle ha fortsatt del av det indre marked, fortsatt del av tollunionen, og fortsatt under Europadomstolen, ECJs virkefelt. Så har du da the hard Brexit, som er at man ikke er en del av noe av dette, og ender opp i da en handelsavtale som minner om den kanadiske. Og så har man et ganske stort oppland imellom disse to, som vi nå skal se Boris Johnson forsøke å definere. Britene ønsker å ha tilgang til det indre marked, de ønsker ikke å være en del av tollunionen, i alle fall ikke i forhold til de store fremadvoksende økonomiene. De vil gjerne kanskje, EU har fremhandlet over 50 frihandelsavtaler, og de fleste av disse tror jeg Britene godt kunne tenke seg å være med på, men de vil gjerne stå fritt til å forhandle med Kina, USA og Brasils store økonomier på egen hånd. Det er vanskelig hvis man er del av tollunionen. Og så er det dette med ECJ, som man har et spesielt hatforhold til i det britiske parlamentet. Her er det litt sånn annerledes i forhold til det de to talerne er enige i nesten alt som har blitt sagt, kanskje med unntak av dette med Skottland. Men i parlamentet så er det et spesielt hatforhold til ECJ. Og her, nå skal ikke jeg snakke fryktelig lenger, men noe av problemet med EU, og det er veldig mye pent å si om EU, men noe av problemet med EU er at i denne konstruksjonen så har ikke kommisjonen eller Europarådet eller rådet eller parlamentet egentlig klart å spille rollen som retningsgivende. Og i denne situasjonen hvor EU ikke har en tydelig regjering med fullmakt og mandat til å gi prosjektet retning, så har Europadomstolen spilt en veldig sentral rolle for å drive integrasjonsprosjektet fremover mot denne formuleringen som man finner i den grunnleggende traktaten om Kulus og Union, Ever Closer Union. Dette er noe som Britene har veldig store problemer med. Dette var noe som Barry Cameron ba om før folkeavstemningen, at dette måtte ut av traktatgrunnlaget. Han mener at dette er en helvetesmaskin som gir disse dommerne alt for mye makt. Og saken er at allting henger sammen. Hvis du ikke vil være under domstolen for fullmakt, vil det vanskelig være en del av det indre markedet. Hvis du da ikke er en del av det indre markedet, så er du da bundet opp i tollunionen. Og året som kommer vil vise veldig mye, vil fortelle oss mye om det er mulig å komme seg ut av EU uten å gjøre stor skade på ens egen økonomi. For Norge er dette fryktelig interessant. Det som våre politikere, i alle fall de som er EU-skeptiske, ikke kan fortelle oss, er det at Norge var aldri store nok eller viktig nok til å kunne kreve en skreddersydd løsning fra EU. Den løsningen vi har prioriterer forutsigbarhet og landets økonomi, og det var en pris, spesielt demokratisk, men det var det meste vi kunne bli fått dersom vi ønsket å være det vi har vært. En liberal, åpen tilkomstøkonomi med preget av eksport og forutsigbarhet. Det er ikke alt som å stå når man står for et svarverk i sommeren, så ser du også er det så står det inn med en gjeng, og så sier noen sier at man har hoppet, og så sier noen at det er alt for grunn, og så sier noen nei, det går bra. Og Norge er det som ikke har tenkt noe først. Det er godt at vi er et land som ikke gjør det, men nå gjør vi litt med dette for oss. Nå finner vi ut om hvor dypt dette vannet er, og hvis det viser seg at det ikke er så farlig, kanskje litt smertefullt, men fortsatt at vi kan komme oss ut av den løsningen vi har, og kanskje følge britene, så vil det kunne sette Norge på en helt ny kurs. Det tror jeg at det er ikke snakket mye om London, men jeg er jo
1945 så var det, en diskusjon om hvem som skulle være i Norge og gjelde seg, og vi valgte oss Storbritannia. Vi en atlantisk land, og vi deler veldig mye av det synet som britene alltid har hatt på EU, som frihandel, ja, det vi veldig tilgjengelig til. Alt dette andre med sosiale regler og en voldsom ideologi. Regulere har vi vært mer avventende til, vi aksepterte, men ikke vært spesielt entusiastiske. Hvis vi kan, hvis britene klarer å sno seg ut av dette i løpet av et år, så, så vil dette kunne være riktig interessant. Bare sånn helt avslutningsvis, jeg tror at det jeg er enig med de to folkene at her ender vi opp nesten med å måtte syke om å analysere den britiske lederen, fordi han har fått et så stort, mandat, at hva som skjuler seg i Boris Johnsons hjerte, er det den Boris Johnson som hater EU, som vi kjenner fra den tiden han var journalist for Daily Telegraph og utstasjonert i Brussel, eller er det pragmatikeren, den Boris Johnson som stemte for Theresa Mays avtale og forsøkte å selge den, som vinner fram? I alle fall så har han nå igjen da bundet seg opp med valgløfter og sagt at dette må finne sted i løpet av ett år, noen ting som er høyst usannsynlig. EU er høflige og sier at ja, ja, vi skal gjøre vårt beste, men det vil da være en verdensrekord for framforhandling av handelsavtaler. Andre handelsavtaler, det går ganske enkelt ikke så raskt, det er veldig kompliserte spørsmål, og det er, som skal fremforhandles før man i det hele tatt begynner å snakke om ratifiseringsprosesser, som det er veldig vanskelig å sette stoppeklokken på. Takk så mye. Takk. Par spørsmål. Et på økonomi. Det ligger da, som sagt, en ganske stor stabel på analyser, og det er de tyngste økonomiene i verden, det er de amerikanske storbankene, IMF, Verdensbanken, EU selv, som alle sammen sier at med den avtalen som nå tegner seg litt, altså en handelsavtale ikke for dyp, Storbritannia utenfor det indre markedet, så snakker man her om i løpet av en 10-15-årsperiode en lavere økonomisk vekst for Storbritannia enn hvis det hadde vært medlem, på mellom 5 og 8 opp til 10%, var det vel da Bank of England som spådde. Vilket vil si en sånn 60, 70, 80 milliarder pund mindre i skatteinntekter i året. Og det ganske tøft å ta inn. Spørsmålet ene er der, hvordan vil man svare på dette her? Da det to muligheter. Det ene er det som Rogoff foreslår, at du får en slags krigskensianisme, at de låner penger og heller på og bygger opp infrastruktur i Storbritannia som de desperat trenger, og lager den typen økonomi. Men på den andre siden, i regjeringen, to av de tyngste postene som innenriksminister og utenriksminister er skrevet av de som sammen skrev en bok for 5 år siden som heter Britannia Unchained, som da er en sånn markedsliberale paradiset hvor man kastet miljøreguleringer og arbeidsreguleringer og alt dette her, og så frigjøre potensialet. Og det er klart, hvis inntektene blir mye lavere, så vil det også da, kanskje også fristelsen til å gå den veien være større. Så litt sånn i analysene av Boris Sjelsliv, hvilken vei i himmels navn kan dette gå? Det andre gjelder forholdet til Norge, og vi da kan se en sånn ny union, at man rekonstituerer liksom de ytre og de indre sirkelen i EU som det hadde med EFTA før Norge gikk inn. En av grunnene til at EØS-avtalen aldri ble det som Chatelot foreslo i første omgang på slutten av 80-tallet, var at da hadde du to relativt likeverdige blokker som skulle ha et balansert maktforhold. Så forsvant de andre og bestemte seg for å søke EU-medlemskap i stedet for, og så fikk vi det. Men kan vi komme tilbake til det? Er Norge og Storbritannias økonomiske interesse for eksempel for forskjellige? Det er klart, hvis vi skulle ha det Singapore on tapes, så vil ikke det slå an så mye i den regjeringen du sannsynligvis kommer til å sitte i neste år. Ja. Nei, det er riktig. Men jeg tror likevel er den veien de velger. Fordi jeg tror at når du nå først har gjennomført dette, så har jo hovedargumentet var å bli unchained hvis du skulle ha et gjennomregulert sosialdemokratikk og det skulle gått litt i EU. Så når du nå først har gjort det, så tror jeg at liksom, makrotrendene i det konservative partiet vil peke retning mer av Singapore on Thames, og det kan man jo for så vidt tjene litt på, fordi en sånn kraftig deregulert free trader ute på verdensmarkedene vil jo i og for seg også kunne bidra til noe mer vekst.
Problemet jo at det en type vekst som undergraver grunnproblemet. Altså da vil du i enda større grad få, altså du kan få BNP-vekst, men fortsatt økte forskjeller. Og London vil likevel gjøre det bedre enn Nord-Irland, for det blir jo ikke sånn, det ikke sånn at kullkraften gjennomstår, bare fordi man i brexit. Så jeg tror det den veien de velger, og jeg tror det vil liksom gjøre problemet dypere, men kanskje samtidig gjøre noen av de mest pessimistiske spådommene om BNP-fall til skamme. Det som interessant her, det to personer av Storbritannia som står opp imot hverandre i denne debatten som sjelden artikuleres. Det ene, og dette da Torines person, Rule Britannia, denne lille øya som kraftmobiliserer, som støter seg selv ut i verden og skaper verden, og som bygger et imperium og som spiller en rolle som helt disproporsjonalt, en slags britisk manifest destiny, denne tanken om at dette fortsatt finnes i vårt DNA. Det andre bildet er bildet av Storbritannia som nær kollaps på 1970-tallet, som har stått utenfor europeisk samarbeid, ikke har fått dette til, og hvor hele samfunnsordenen i ferd med å knekke sammen. Det er en vanlig historie som forteller at i parlamentet så har man da kommet til punkt at man må, på et tidspunkt på 70-tallet, så må man gå til IMF og låne penger. Som er en skam for et utviklet land, og be om bailouts fra IMF, og så reiser der parlamentarikere og sier at the world is now looking to Britain with the same surprise and disgust as it did when it saw the Romans turn into the Italians. Er britterne blitt italienerne til sin fordomsromere, eller den romerske impulsen fortsatt der? Jeg tror at dette her en sånn det litt av som Espen sa, at dette et sånn tilbakeskuende og under måte å se det på, fordi at fortiden kommer aldri tilbake, så Britannia hva det og det som sikkert at det vil være kortsiktig smerte, og så spørsmålet om denne kortsiktige smerten vil følges av da den erfaringen som Briten gjorde seg før de ble medlem av EU, som var meget, meget negativ. Eller vil det være en forløper til en fornyet vekst hvor britene tar del i bonansene som vi forventer i Asia, mens EU fortsetter å halte videre fra krisemøte til krisemøte, ledet av politikere som de færreste finner inspirerende, og som aldri klarer helt å levere på sitt store løfte. Det veldig interessante tråder å må nøste i, for å si det mildt. Jeg tror man kan, i spørsmålet om hvilken retning Storbritannia vil ta, så det klokt å forsøke å spole litt tilbake til selve folkeavstemningen, fordi man har jo en form for mandat fra den folkeavstemningen, så det spørsmålet om hvordan det mest kan tolkes. Britenes folkeavstemning om EU-medlemskap var som folkeavstemninger flest et spørsmål om svart mot hvitt, og så vinner den ene siden, og så det vanskelig med grå sjateringer imellom. Selv om resultatet da 52-48 eller 53-47, så det flertallet som tar at. Det er jo for seg britene godt vant med fra sitt politiske system at flertallet bestemmer uansett, men i en befolkning så splittet, og hvor gapet mellom meningene på hver side av kløfta har blitt større og dypere disse årene, så skulle man jo ønske seg en form for kompromis, altså nemlig å finne en løsning på fremtidig relasjon til EU som forsoner de to sidene. Problemet da at den måten å komme begge sider møte på ligner fælt på Norge, som Asle inne på, så det en utenkelig løsning for Storbritannia, fordi Storbritannia neppe kan tenkes å være den formen for stillfaren husmann som Norge har valgt å være overfor EU. Britene kan ikke være en stillfaren husmann, de må i stedet svare på et ønske om å kjempe seg fri, altså at brexit skal være en eller annen form for frigjøring. Selv hvis frigjøring skulle innebære en slags økonomisk selvskading på kort sikt, hvis dette skal gi mening, så må de på et vis bryte synlig med det som har vært, hvis man skal ta alvorlig
flertalls ønske om, om Brexit. Det skulle da bety en, en handelsavtale som løsere I formen definitivt enn noe EØS-medlemskap som gjenvinner en, en faktisk selvråderett, og også en mulighet til å være en, en friere økonomisk aktør I, I form av internasjonal frihandel. Og da jo nissen på lasset at I det øyeblikk man har bestemt seg for å være en friere aktør I internasjonal frihandel, så følger det av det at man ikke lenger skal være et haleheng til, til EU, hverken frivillig eller ufrivillig. Og dersom man ikke skal være det, så må det en eller annen form for deregulering til for å øke konkurransekraften og komme globale haier I møte, bli en del av, av haienes stim, I stedet for å, å lenke seg til EUs sosiale modell. Dermed så blir det nærmest sånn at uansett hva slags politiske preferanser politiske velgere måtte ha utover Brexit, om de ønsker en sterk velferdsstat, en sterk kontinentalt rettet eller skandinavisk rettet arbeidslivsmodell, selv hvis de skulle ønske det, så vil naturkreftene trekke de I retning en mer deregulert markedsliberal idé, lignende den Britannia Unchained. I hvert fall det slik det ser ut på, på papiret. Om Boris evner å gjøre noe med det, så, så det veldig imponerende, men han står overfor et, et veldig dilemma I hva han faktisk kan gjøre med Brexit når det gjelder Storbritannias økonomiske rolle som aktør. Ja, veldig enig, jeg helt enig, og jeg tror det veldig godt forklart, men det en slags nærmest naturlov som driver den retningen, litt uavhengig av politiske preferanser på kort sikt, og det tror jeg en av konsekvensene som tar innover oss. Jeg skrev en artikkel I Guardian mens de holdt på å skulle stemme, som hette We pay, but we have no say, som var liksom the reality of Norway's relation to the EU, og der forklarte jeg Britten at EØS hadde fungert egentlig veldig fint, som hadde gjort akkurat det vi ba den om, nemlig knyttet oss til indre markedet, men at det var jo en løsning for oss som gikk opp I integrasjonsgrad, altså fra en litt sånn løselig frihandel, så ble vi mer integrert, etter at vi aktivt hadde sagt nei til å bli ordentlig med. Men hvis du altså, vi var 5 millioner mennesker og 4 den gang, hvis du 60 millioner og har vært fullverdig med, og så går til EØS, så ville du også beholde det du hatet mest. Du enda mer styrt fra Brussel, du sitter ikke der engang, men uten å få den friheten. Så det fremstod for meg som en veldig dårlig løsning, og det, det ble også klart for de aller fleste britter at EØS var ikke alternativet, fordi det, fordi det egentlig ikke da et alternativ, annet enn at du også gir fra deg medbestemmelsen I Brussel. Men det viktig da å huske på hvordan vi kom dit, for når vi skal snakke om Storbritannia, ikke om oss, men det jo viktig å huske på at EØS-avtalens, da Jacques Delors og Gvarlem Rundtland begynte å diskutere EØS, så var jo altså summen av vestlige land, vest for jernteppet den gangen, var jo EU-land eller EFTA-land. Og EFTA var 6, og EU var bare 12. EU var størst, men vi var den fremste handelspartneren til EFTA, som det het, større enn Amerika. Så det var jo slik at gjennom EØS-avtalen så gikk EU inn I si, også sin største handelsavtale, eller ikke handelsavtale, men, men markedsavtale den gang da. Og det jo det som gjør at avtalen så bra som den tross alt Norge, Island og Liechtenstein hadde ikke fått til den avtalen uten at Sverige, Finland, og Schweiz var med å forhandle. Og så var det altså Østerrike, og så var det altså Sverige, Finland, Østerrike og Schweiz, som da hadde vært nøytrale land og derfor ikke kunne søke medlemskap. Og så kom Gorbatsjov, og så ble Sovjetunionen borte, og så søkte de medlemskap, og så var det da de allierte landene, Island og Norge, som valgte å ikke bli med. Så det liksom viktig å huske på når vi diskuterer det, at det var en veldig spesiell historisk kontekst som det kunne bare skjedd da, altså EØS-avtalen kunne bare skjedd da den skjedde, den kunne ikke skjedd 10 år før, og den kunne ikke skjedd 10 år etterpå. Derfor har vi den, og jeg tenker at det som alternativ for Britten fortsatt lite sannsynlig. Så ja. Jeg snakket med en britisk journalist I BBC som, som sa at han kan ikke kunne få hva det med dere nordmenn. For under Brexit så fikk man en parade av norske politikere som dro til London og forklarte med glede og stolthet over hvor demokratisk problematisk denne avtalen var. Han kunne ikke forstå, liksom, han kunne forstå at vi erkjente det, men han, syntes, han mente at det virket som at vi fant en sånn pervers glede I å være ferdig dårlig denne avtalen var. Det må vi finne på å gjøre det. Det har nok noe også å gjøre med at vi villig ønsker definitivt ikke å få den elefanten inn I EØS-avtalen. I EØS vi den sentrale aktøren, og vi har da muligheten til å kunne
få I alle fall et fokus på våre utfordringer. Det vil være vanskelig med Storbritannia. Bare, mer enn nok med Island, liksom. Ja, ikke sant? Ja. Bare så kort, for dette handler jo ikke, dette jo ikke bare en, det jo ikke bare en part I dette. Britene har sin preferanse, men så har man da den andre store parten, som EU. Til manges overraskelse så klarte EU å holde sammen under forhandlingene. Britene forsøkte å splitte det, men som SM påpekte, EU pekte til sin forhandlingsleder og sa ikke, ikke snakk med oss, snakk med Barnier. Nå spørsmålet, nå får vi se hvordan dette kommer til å utvikle seg videre på grunn av at det ikke bare Boris sin psykologi vi må vite. Vi må også bli kjent, bedre kjent med Ursula von der Leyen, den nye kommisjonspresidenten. Hva som skjuler seg I Ursula, det vet vi ikke helt. Ursula tysk, og Tyskland et av de landene som vil tape mye penger dersom Storbritannia krasjer ut uten en frihandelsavtale. Tyskland og Britene veldig bundet sammen. Faktisk så Storbritannia det største markedet I verden for, for tyske biler. Og tyskerne har også mye industri som bundet opp, spesielt innenfor bilindustri. Og den tyske økonomien slik nå at det ville være, ha en politisk pris å skade bilindustrien akkurat nå. Og spørsmålet om Ursula følger sine tyske impulser, eller om hun lytter til de franske impulsene. Og franskmennene har gjort meget klart at de står rede til å straffe britene på pungen, pengepungen, dersom de forsøker seg på å komme seg ut og tro at, at de vil få tilgang til det indre markedet og ikke ha, og ha alle de pliktene som følger med. Og Macron har, har hatt noen taler som har vært riktig stridige. Og det minner meg om da jeg dro til England for å studere, så hadde jeg en veileder som hadde fortid I den britiske hæren, og så sa han, sa, la det være helt klart at dersom vi fikk ordre om å gå til krig mot med Frankrike, så ville den britiske hæren ha ingen problem med å gå til krig mot Frankrike I morgen, på grunn av at dette forholdet også historisk konstituert. Det en dyp mistro mellom disse landene, og hvis man lytter til de gamle historiske impulsene, så kan dette bli faktisk riktig, riktig gruppsette. På grunn av det fransk nasjonalisme og britisk nasjonalisme ikke spesielt farlige eller skadelige, bortsett fra når den vedrører hverandre. Da kan den være riktig, riktig fintlig og veldig, veldig uspiselig. Og det noe som jeg tror Boris Johnson, han kan slå litt igjen på den nasjonalistiske tromma I Great Britannia, men det grenser for hvor langt han kan gå, samtidig som at relasjonen mellom Tyskland og Frankrike, der Tyskland helt åpenbart ønsker å få dette her til å ordne seg på en eller annen måte som ikke blir for mye støy, og så går vi videre, mens franskmennene har nok et syn på at britene må betale for dette. Og i midten så står da denne Ursula von der Leyen som en norsk politiker som har mye erfaring fra dette, fortalte meg at han hadde en vond følelse av at tyskerne hadde gjort det som man gjorde før I tiden, der man tar og dumper inkompetente politikere som blitt litt for store til å sparke I sitt eget land, og som man ikke helt vet hva man skal gjøre med. De bare avsetter det til Brussel, og at Ursula von der Leyen var blitt en slik politiker som tyskerne var veldig glad for å få ut av Berlin, eller klarer ikke å bruke litt stort, men var et stort nok navn til å få denne posten, mens andre hevder at hun en formidabel politiker som kan få til mye. Og det noe vi kommer til å se I løpet av dette året, for jeg tror at kommisjonen vil komme I spill. Yes. Jeg lurer litt på de eksterne kreftene som former dette her, altså former det som skjer I Storbritannia fremover. Et av dem vil være klima. Det liksom all the known unknowns. Hvis EU skal opprette sitt mer eller mindre, det 10.000 milliarder euro fond som skal investere, det vil kreve en ny form for planøkonomi. Hvordan vil Storbritannia klare seg på utsiden av dette? Parallelt vil de være med, vil de ikke være med. Det jo kommet litt forskjellige signaler fra de som sitter I den britiske regjeringen nå. Det andre selvfølgelig USA, gitt at Trump blir gjenvalgt. De vil gjerne ha verdens mest fantastiske handelsavtale med Storbritannia, sier han. Men
Det forutsetter også en del ting, at de kan komme inn med landbruksprodukter, eventuelt inn i offentlig sektor og helsevesenet. Så kan vi se for oss et slags sånn verdenskart à la Orwells 1984, hvor Storbritannia er med i Oceania, ja, sammen med USA på den ene siden, og Europa på den andre. Velkommen. Ja, forskert først. Ok, så kan gi noen små risk, kanskje. Det er jo avveiningen mellom det europeiske og det atlantiske er jo den er jo alltid der i Storbritannia. Og så er det denne, så ligger jo denne metaforiske broen hvor Storbritannia skal kunne være, skal kunne formidle amerikanske syn til Europa og formidle europeiske syn til USA, og så skal man ha denne nøkkelrollen som sporveksler og megler mellom partene. Det blir annerledes nå. Det kan det være mange grunner til, inkludert det hvertfall nåværende amerikanske regime. Men mange vil jo mene at Storbritannia må gjøre et slags veivalg også her. Hvis det veivalget skal gi mening, så må man prioritere ned nødvendigvis relasjonen til EU som utenfor land, og så komme amerikanerne i møte, ikke minst gjennom en ambisiøs handelsavtale. Og det kan jo tenkes at man gjør det, og det vil få en masse implikasjoner for andre handelsavtaler også, hvor høyt man sikter. Men det vil være en uryddig prosess. Nå snakkes det om at man skal forhandle, i hvert fall innledningsvis, med amerikanere parallelt med at man forhandler med EU. Og i begge tilfeller så kan man ende opp med en slags sånn salami-taktikk, hvor man skjærer av sektorer og forhandler fram om gangen. Og det kan lede fram mot et puslespill som blir veldig vanskelig å få oversikt over. Og det gjør det veldig vanskelig å drive den formen for virkelig statsmannskunst, eller mer strategisk oversikt over veivalget. For slik det ser ut nå, så er det så mange elementer i spill. Amerikansk bidrag til Britens offentlige helsevesen, eller tilgang for matvarer som aldri ville fått tilgang på innenfor EU-systemet og så videre. Er det bare sjablonger, eller vil man gjøre det spranget? Og dersom man gjør det spranget, vil man samtidig bygge en mur mellom britene og EU? Og så mange av disse spørsmålene ligger uavklart, og faren er at man begynner å vokse med veldig mange spørsmål samtidig, uten å egentlig ha bestemt seg for hvor man skal. Espen? Ja. Jeg tenker at det er interessant, veldig sant det Asper sier om kommisjonen. Jeg tror dette blir en bra kommisjon. Altså det har vært en litt sånn rukte tilblivelseshistorie. Lenge lå det jo an til at det skulle bli Frans Timmermans, men han utfordret en del av de som vesteuropeiske, mer autoritære regimene litt mye, og han ble blokkert, og så ble det en deal hvor det da ble de konservative ved von der Leyen, men med Timmermans som første vicepresident. Men så har de tilsynelatende funnet en veldig god modus bevendig og laget et stort prosjekt. Så som European Green Deal er nå selve narrativen, selve fortellingen om hva denne kommisjonen skal gjøre. Det er jo jeg veldig sympatisk til, for jeg liker tanken. Jeg tror det er riktig nå å ha en aktiv politikk for det grønne skiftet. Så jeg får det i alle fall. Men dessuten så tror jeg at det er veldig nyttig nå for EU å ha et prosjekt som skal et sted. Sånn, altså det man lenger, liksom, man har bare vært der, og så har man tenkt at ever close union, og det er fint å samarbeide, og fred og fordragelighet i Europa, og sånn. Nå er man på en måte en fortelling om et narrativ, om en reise. Og et politisk prosjekt trenger alltid en narrativ om en reise, fordi alternativet er jo great again, eller take back control. Så det tror jeg vil gi EU ganske mye gnist, og det er en generell trend nå mot at statens rolle som innovator og drivkraft i store omstillinger er på vei tilbake, og det at måtte EU plukket opp, det tror jeg er en litt sånn game changer i forhold til dette forholdet mellom Storbritannia og EU. Så skal det sies at på dette feltet har Storbritannia gjort mye bra i de siste årene. Altså Storbritannia har nå verdensrekord i kutt i utslipp, fordi de har altså fått til en massiv omstilling fra kull til vindkraft via gass. Men det betyr altså at det er faktisk nå tall på at utslippene fra Storbritannia er lavere enn i 1896, altså i den tidlige industrielle revolusjonen, fordi det også har fått en så stor energitransisjon. Så det tror jeg Storbritannia har tenkt å fortsette med, og det kommer de til å måtte gjøre i nært samarbeid med EU. Så på det feltet ser jeg for meg at samarbeidet blir ganske nært, selv om det kanskje ikke blir det på andre områder.
forhåndelse? Vi kommer jo til å få en indikasjon på hvordan disse forhandlingene mellom EU og Storbritannia forholder seg allerede I juni, på grunn av at man har bestemt seg for en slags salamitak. Og det første feltet som man har skal ha enighet om omkring fiskeripolitikken. Fiskeripolitikken en veldig godt case, på grunn av at vi vet jo også fra Norge at nasjonale interesser og sterke følelser kommer I spill når man snakker om fisk. Fisk ikke en viktig del av den britiske økonomien, men den har en sterk emosjonell resonans. Og hvis de klarer å komme I havn på fiskerettigheter, så det nok et tegn på at man kan komme I havn på mye annet. Hvis man ikke klarer det, så tror jeg at dette hard Brexit-alternativet nok er mer sannsynlig. Når det gjelder EUs grønne agenda, så tror jeg at det riktig at dette har nok et potensial for å kunne være mobiliserende, I alle fall blant politiske eliter, som en Greta Thunbergs retning. Men så det jo dette med at den økonomiske veksten så jævla dårlig I Europa, og det kan lett bli slik at liksom, når du har så lav vekst, så skal du ikke ha mye lavere vekst før du har et kjempestort problem. Og hvis denne Green New Dealen kommer med noen kostnad I det hele tatt, så tror jeg at det vil bli et politisk problem veldig raskt. I det minste av den tid Donald Trump, mens vi alle sammen har vært opptatt med å diskutere hans siste Twitter-melding, har gått til krig mot miljølovgivning I USA, hvor han har fjernet viktige deler av den amerikanske miljølovgivningen, fordi det også en Singapore og Upon the Thames-tanken om at Nå må vi deregulere, nå må vi frihandle, skal vi konkurrere med kinesere og indre, så kan vi ikke ta så binde oss I red tape. Og når vi ser på for eksempel de grønne vende I Tyskland, der man har gått for å avvikle atomkraften, så kan det vel ikke sies at det har vært en spesielt klok policy, I alle fall økonomisk sett. Og det betyr også at dette her et stort gamble fra EUs side, og så det også spørsmålet om miljø, det noen ting som animerte ungdomsskolestudenter en vår eller to, eller det vår tids store prosjekt? Det vites ikke helt, men I alle fall så det sikkert at EU kan ikke fortsette på den måten det gjort, med så lav vekst, det går ikke på lang sikt. Det jeg enig I. Men to kommentarer. For det første, jeg tror ikke det et blaff. Og det rett og slett fordi at de underliggende årsaker... Altså, det ikke sånn at plutselig fant folk på at nå skal vi holde om klima. Altså, klimakrisen blir stadig mer håndfast og til stede I folks liv. Og det gjør at investorer, teknologer, forbrukere, kunder, politikere, velgere blir mer... Altså, blir sånn, eksponensielt mye mer opptatt av, det blir forsterket av opplevelser av endring, og det vil da utløse investeringer og innovasjon som I seg selv skaper vekst. Så på en måte det EU har gjort, jo ikke bare å si at nå tar vi klimakrisen på alvor på Greta Thunberg-måten, det å si at vi skal ha en vekst- og investeringsplan, en månelandingsplan for å investere I og få et teknologisk overtak slik at vi leverer disse løsningene. Jeg tilhører de som tror at det faktisk vil lønne seg fordi det skjer da en verden som blir mer og mer opptatt av det. Jeg har hørt på at I USA, ja, Trump deregulerer og prøver å gå til krig mot miljølovgivningen, men veldig mye av veksten skjer I stater som tar den på sterk alvor, og det har vært en enorm utvikling I for eksempel fornybarandelen I amerikansk strømproduksjon, ikke fordi det politisk bestemt, men fordi det lønner seg. Og Texas nå det største vindkraftlandet, og eksporterer vindkraft til mange andre stater. Det ikke fordi det sitter noen politikere I Texas som tror på klimaendringer, det rett og slett fordi at dette lønner seg I markedet allerede. Og det har liksom EU skjønt, så jeg tror at dette vil være en vekstimpuls som trengs nå I en verden hvor du skal både opprettholde vekst, du må ta vare på natur og miljø, og du skal ha folk med. For du kan ikke bare ha en vekst som bare samtidig øker forskjellene. Det tror jeg EU vil tjene på, og det en game changer I forhold til Storbritannia, mener jeg. Ja, du nevnte månelanding, og der ser du kanskje noe av problemet, det potensielle problemet. Vi husker den norske månelandingen. Her du to ulike måter å se økonomi på, så vi, Norge, Storbritannia, vi veldig tydelige I frihandels- og den liberale frihandelsleiren, der vi mener at økonomien har sin egen logikk, og den finner den beste vei selv. Og så har du da en mer fransk dirigistemodell, der staten
den som retningsgivende. Og hvis EU går inn på mer sånt register at sentralmakten skal bestemme hva som, hvilken del av økonomien som skal vokse, så det ekstremt mange skremmende eksempler på hvor feil det kan gå. Og det utspiller seg jo i veldig stor versjon i tilfellet av den franske økonomien. Men bare på en... Altså, veldig mye av Amerikas nåværende teknologiske suksess på grunn av at amerikanske statlige forskningsprogrammet DARPA 50-60-70-tallet investerte massivt, bygde universiteter, investerte massivt i veldig avansert teknologi som førte til internett og transistorer og bioteknologiske fremskritt med et veldig nært partnerskap mellom stat og marked, og veldig mye av den litteraturen dette nå sier at vi har mistet, altså det var jo en veldig markedsvennlig til, altså det var en stat som elsket markedet, men som også ga en sterk impuls til hvor man skulle ha langsiktig innovasjon, og veldig mye litteratur nå sier at det mangler vi nå, og den vekst, så nå har vi sett en vekst som liksom kumulativt på toppen av teknologisk gjennombrud. Men skal du ha store skifter, så må staten mer inn. Det er vi i utgangspunktet uenige i, det er helt legitimt. Men jeg bare si at det er ikke sånn at nå skal vi ha en sånn fransk politikk hvor man skal si at den fabrikken skal få leve og den skal ikke. Det er å gi altså en vekstimpuls til økonomien. Og forresten så husker du ikke norske månelandingen, for den er ikke over. Den kommer til å synes det blir en stor suksess. Jeg bare skal ha litt tid. Noe av dobbeltheten med europeisk integrasjon er jo at det er jo både ensretting og frihandel, og det ene henger til dels uløselig sammen med det andre, vil mange hevde, at man har en form for både standardisering og overnasjonalitet som et element i det å bygge ned grenser mellom landene. Altså det indre markedet er nettopp kjennetegnet av både ensretting og frihandel, begge prinsippene samtidig. Så ville nok britene ønsket seg en annen måte å gjøre det, innrette det kompromisset på. Men nettopp brexit-avstemningen er jo en oppløsning av måten disse prinsippene er bakt sammen på i EU. Ønsker man ikke fri bevegelse av arbeidskraft, for eksempel, så har man et problem med EUs modell for å skape et felles indre marked. Og så snart man begynner å bryte opp helheten, så blir fort selvmotsigelsene mange og dilemmaene mange. Dette med fiskerisektoren er et veldig godt eksempel på det, for har man en helhetlig samlet tilnærming, så er det mulig å gjøre kompromisser. Det har for eksempel vært snakket mye om fisk mot finans, at hvis britene kan gi EU tilgang til britiske farvann, altså gi fiskefartøyer fra Spania, Frankrike, blant annet tilgang til britisk farvann, så vil EU til gjengjeld kunne gi britisk finanssektor god tilgang til EU, at det må kompromisses her, og det må skapes en helhet. Med EU-medlemskap så er den helheten gitt. Med en ambisiøs frihandelsavtale så må du mane det fram, og da må det manes fram som del av en stor pakke. Hvis man først tar salamiskiven i bruk, så vil det bli veldig vanskelig å skape den form for helhet og kompromisser som behøves. Så det blir en av de store utfordringene, tror jeg. Og da, bare for å tenke at hvis de gjør det som er ganske sannsynlig, så vinner jo da London over landet, da. For da bytter du bort fiskerne mot London City. Ja. Og det var jo akkurat det man skulle unngå. Jeg tror Boris Johnson vil sannsynligvis snakke med innestemme, eller ja. Seminarstemme, om første del vi gjør på. Ja, det er helt i lyset. Litt av tema om verden sett fra London, eller da resten av Storbritannia sett fra London, og hva kommer de da til å se på? Skottland, Nord-Irland stemte begge mot å gå ut av EU. Skottland hadde en avstemning for 6 år siden om uavhengighet. Den endte med 55-45% i forkant av den. Og nå gjorde de bort mot rent bord, det skal som nasjonalistpartiet oppe i Skottland før valget i desember. Og Sturgeon sier at nå må jeg ha en ny folkeavstemning, hvis da Storbritannia forlater EU. I Nord-Irland er situasjonen litt annerledes. Der har du fått den nye alternative handelsavtalen som de facto lager en slags tollgrense, i hvert fall reguleringsgrense i Irskesjøen, hvilket vil knytte Belfast mye nærmere til Dublin, og du får nærmere bånd den veien.
I tillegg så det et demografisk skifte på gang I Nord-Irland, der før var det flest protestanter, nå det omtrent like, der det kanskje faktisk flere katolikker for øyeblikket, og på første gang I det valget nå, så det var flere representanter fra Nord-Irland, som ellers ønsker en gjenforening med Irland, bortsett fra at Sjøfeier ikke møter det på kastanet, men det det. Men så, for Irland det eneste sak, men kan skottene klare seg alene, der var der før, den forrige folkeavstemningen, så var argumentet at dette kom ut til å få så mye oljeinntekter når vi får vantene på alle oljene alene, at det vil gå greit. Og trodde ikke folk helt på det, og rett etterpå så kom det alle store oljeprisfallet. Har de råd til det? Det liksom sånn Finnmark pluss på et vis. Hvordan ser Storbritannia ut? Det litt blitten, eller det stadig snart? Det jo et... Hva vil Spania si om dette, kan du? Vil de slippe skottene inn I el? Jeg kan nøye meg med en kort ansats om Nord-Irland, og så skal jeg, I det jeg snikker meg av sted, så kan jeg høre resten av de mer dypsindige refleksjonene på podcast etterpå. Men Nord-Irland, spørsmålet jo, det jo dypt alvorlig, og så det samtidig det jo... helt, det jo nok så ironisk hvordan prosessen har blitt spilt ut, fordi først så var det jo slik at den britiske regjeringen var I nordirske protestanters famntak ved at Theresa May hadde de demokratiske unionistene ganske knallhard protestantisk fløy I Nordland som sitt støtteparti, og dermed var en dreven form for gisselarbeid I forhandlingene med EU, at man skulle I alle fall ikke sette Nordirland på båten. Og der denne floden omkring backstop, og hvordan man kunne garantere at den irske grensen skulle være åpen, samtidig med at Nordirland måtte være fullt og helt sammen med Storbritannia I det fremtidige forholdet til EU. I praksis så snudde jo Boris Johnson fullstendig om på dette, ved å si at dersom dette så vanskelig med denne grensen, så la oss da si at Nordland for alle praktiske formål, I hvert fall de fleste praktiske formål, vil være på lag med og meget tett tilknyttet I EUs indre marked, og så får vi finne ut av det med Nordland, hvordan vi gjør det gjennom Islesjøen. Og det betød jo I praksis at Nordland kastet ikke til ulvene, men til sine slektninger sør på den grønne øya, og jo løsere kobling Storbritannia får til EU, jo nærere vil relasjonen være mellom Nord-Irland og Irland, og jo vanskeligere vil det være å bevare et tett forhold mellom Belfast og London, eller mellom Nord-Irland og resten av Storbritannia. Og dette nok en slik uvegelig dynamikk, uansett hva man måtte ha politisk vilje, så trekker gravitasjonen I den veia. Og jeg tror at når historiebøkene skal skrives om noen ti år, så vil det være veldig lett å kunne peke på dette som en avgjørende game changer, dersom det et forent Irland som vi går I møte noen ti år fra nå, eller kanskje til og med kortere tid enn det. Så det I alle fall de irske spørsmålene, så tror jeg skotske refleksjoner må overlates til mine venner her. Bare spør en ting, Nord-Irland. Vil Dublin ha den? Her, du refererer til Vest-Tysklands møte med DDR, og det jo ikke en helt urimelig analogi, fordi Nord-Irland en stor kostnadspost I de britiske statsbudsjettene. Det det en region med store sosiale utfordringer, store velferdskostnader, vanskelig næringspolitisk utgangspunkt, så det vil kreve et stort løft, men føringene ligger jo der I fredsavtalen fra 1998, dersom folk ønsker det, så skal man gå hverandre vennlig I møte, og da blir det slik. Ja. I tillegg til pengene så får de en haug med veldig sinte unionister, som skal gå I tog. Man har fremdeles også ganske mange sinte I det vi med det. Dersom du skal ta denne gangen videre. Men derfor først I familie, så må man tenke seg at det finnes både svigermødre og hissige halvbrødre. Jeg mener også det. Jeg synes den analogien veldig god, for det var ikke en opsjon for Helmut Kohl å si nei takk, vi vil ikke gjennomføre den Tyskland. Altså det var som det bare det ikke valg. Det helt åpenbart at når muligheten oppstår, så vil det bli noe av det. Og jeg mener det kan, jeg sier ikke at det vil skje, men det kan skje. Og det Storbritannia en union, et forent kongerike, det en union.
av og Skottland ser på seg selv som en nasjon med selvstendig identitet, har det det symbolske pundet er akkurat like mye verdt, men det står altså Skottland på, Bank of Skottland på det, så de har en del symbolske uttrykk for det, men har en veldig sterk følelse at det altså, de har bestemt seg å være med unionen, og det skal de fortsette med så lenge de har lyst. Det det skotske bildet på dette, og denne unionen oppløsbar. Og så sier du et viktig spørsmål, altså hovedregelen jo at Spania og mange andre land i EU vil være kategorisk mot enhver utbryterstat. Altså det jo grunnregelen, det vil man ikke ha, for det skaper presidens. Spørsmålet jo da om brexit skaper en helt ekstrem unntak fra det igjen, fordi det var altså ikke skott, altså fordi det stor sympati med Nordirland og Skottland i EU, for det var altså ikke deres skyld at britene forlot. Så det kunne bygges et argument i for eksempel Madrid om at unntaket Skottland kan tillates, fordi de var allerede med, og så var det noen andre et annet sted som tvang dem ut. Og at det helt forskjellig, det har ikke overhovedet noen analogi til for eksempel Katalonia, som da meldes ut av EU-medlem Spania, hvis det hadde skjedd som ikke tror kommer til seg. Så det er i hvert fall mulig å tenke annerledes enn det som tradisjonell tenkning skulle tilsi. Nordirland bare et fryktelig vanskelig case på grunn av det. Når man graver seg ned i disse avtalene, så, så er det jo slik at, at Nordirland kommer til, for å unngå en såkalt hard grense, så kommer Nordirland til å forbli en del av det, av det indre markedet, men hvor varer som da transporteres fra den britiske øya over til Nordirland, må man da betale toll på, og så får man penger tilbake hvis det ikke varene videre eksporteres til Republikken Irland. Og så er det denne avtalen, denne delen av avtalen skal da kan oppløses eller videreføres utifra viljen til det, til det skotske parlamentet, men nei, til det nordiske parlamentet i Storland. Problemet er at det parlamentet har ikke vært fungerende på mange år nå. Så det er grøpsøtte. Når det gjelder Skottland, så tror jeg at drømmen, eller frykten for at Skottland skal forlate Storbritannia, er så siste spasmetrekning fra Project Fear. Jeg tror det er høyst usannsynlig at Skottland kommer til å forlate, stemme for å forlate Storbritannia. Jeg tror at Nicola Sturgeon er på en veldig farlig vei, og det er uro også i hennes eget parti om dette er en god idé, på grunn av at hvis du taper en folkeavstemning to ganger, så er det over. Da kan de ikke be om det flere ganger, og det er ganske nylig at de tappte det. Og den gangen så var det et liberalt og veldig mildt England og London som argumenterte for unionen med innestemme, og på en ganske sånn en ganske mild og vassende kampanje som minnet ganske mye om det vi senere så med Brexit, der man appellerte til folks økonomiske sans og fornuft og det hele. Mens skotsk nasjonalisme har ikke oppstått i et vakuum, det har oppstått i en kontekst hvor britisk nasjonalisme ikke har blitt fremmet fra sentralmakten. Britisk nasjonalisme ble mindre og mindre populær gjennom spesielt 1990-tallet. Og ga mulighet for et alternativ nasjonalisme. Nå ser vi at britisk nasjonalisme er på opptur igjen med Tory-regjeringen, og ingen skal fortelle meg at dersom Boris Johnson begynner å marsjere de skotske regimentene gjennom Edinburgh med The Union Jack vaiende og minne dem om alle krigene de har utkjempet sammen, at skottene kommer til å hoppe inn i et mørke, for det er jo slik at Skottland forlater EU de også, og så må de melde seg inn på nytt, og det kommer til å være glapsete. Og så er det jo på samme måte som det er mellom Storbritannia og EU, så er det et spørsmål om økonomi. Hvis de oppløser unionen, så kommer det til å koste skottene veldig mye penger, og de skotske unionistene, eller nasjonalistene, har jo på samme måte som de britiske brexit-tilhengerne vært veldig flinke til å underdrive den økonomiske kostnaden ved å forlate unionen. Og så er det jo dette, det momentet som er litt sånn interessant, er jo det at de som er sterke tilhengere av EU
i Skottland er også de samme menneskene som er mest tilhengere av det unionen med England, altså dette området langs den engelske grensen. Og så måte så er demografien litt vanskelig for det Scottish National Party på grunn av at de som er mest tilhengere av et selvstendig Skottland var også de som stemte for Brexit. Og det er altså en del av våre tidligere landsmenn i hva vi kaller Suderøyene. Som de kaller hybridene, hvor det var et sterkt Brexit, pro-Brexit, men det var omtrent den eneste delen av Skottland hvor det fantes også. Takk. Det blir litt lite inngrep fra salen her, men de hadde såpass mye det spennende å si at det liksom at det sklir en vei, og så var det avsluttet. Et spørsmål til slutt. Er dette en bølgebevegelse i brittisk historie? Altså man kan vel si at ur-Brexit kommer på 15-20-tallet på grunn av ufrivillig barnløshet. Altså da Henrik den 8. Ikke får noen sønn og bryter med den europeiske enhetskulturen for å ut av kirken, katolske kirken for å få skilt seg. Men deretter så har det gått sånn på og av. Altså de har hatt næreforhold til resten av Europa, de har hatt fjernere, og det har vært sånn bølger av noen lengde. Er dette her en sånn periode hvor det skal holde på en liten generasjon, og så er det på en igjen? Det er jo åpenbart veldig lange linjer. Man har fortalt en historie om lange linjer, og apropos Skottland, det var at dette med protestanter og katolikker og sånn, hadde jo også litt over Europa og Skottland, og det var noe med Mary Stuart, det er litt der. Som de ikke har glemt, for de holder jo på med dette hele tiden og lager som en TV-serie i uken om fortiden, så det kan det mye om. Men jeg hadde bare lyst, hvis jeg får lov å reklamere for en publikasjon jeg har vært med på, som heter Mind the Gap, og det er altså en brittisk publikasjon som jeg har bidratt til om hvordan er det å håndtere EU når man ikke er medlem. Så det er et råd fra en nordmann som har drevet med det. Og det er da, sier da sånne ting som at du må være mye tidligere på, du må velge din slag. Du kan ikke kreve noe lenger, for det er det ingen som bryr seg om. Du må argumentere mye, hvis du vil påvirke en lov, så må du argumentere at det er bra for alle. Det er ikke noe å si at det er bra for oss, for det er ingen som bryr seg om. Og du kan ikke linke, det kommer til et stort sjokk. Fordi at tidligere kunne Storbritannia si at vi stemmer for A hvis dere stemmer for B. Eller nei, vi stemmer for B hvis dere stemmer for A. Men du er jo ikke der å stemme for B, så du må vinne hver sak for seg. Det er mye mer krevende. Så mitt råd nummer én er å fordoble delegasjonen i Brussel, og bruke mye mer tid på lobbyarbeid, og bli the lobbyist in chief. Da avslutter du. Dette 1. januar så inntreffer et viktig øyeblikk i Europas historie. Et øyeblikk som vi, mange av oss, trodde ikke ville finne sted. Vi anså at den europeiske unionen ville fortsette å vokse og fordype seg. Nå forlater et av de viktigste landene i EU, forlater unionen, den nest største økonomien, og forsøker å velge seg en helt annen kurs. Sett med norske øyne så er dette noe som vi kommer til å følge svært nære. Og dette kan også få at bølgeskvulpene av dette plasket vil også vaske opp på våre scener. Og i så måte så er dette noe, den debatten vi har hatt i dag, tror jeg, en debatt som vi kommer til å følge til å ha mange ganger. Og i så måte så tror jeg at vi alle sammen kan ha godt av å lese oss godt opp på hvordan handelsavtalen fremforhandles, for det synes å være et moment som vi alle sammen vil ha godt av å forstå mer av. Takk skal du ha.